Men doktor mitt eget og gammel band jeg har gå, og gang gående mellom sæd, skabel og gående sæd i vann, og det inden var din på dog, illo i joksen og lenge så i jokken, tram kan sønne i var, og i vikken sæden drøm, som sæd sa sange i tidlig som var i dag, jo mellom stemmen jeg vil plutselig takke med på i seminar. Se sasamun tarusso yan innin deyumi jomnam pulegul jomhanam kirsan kuntevi kichro seyirul diyo doğuttin namo isimyo uri sirevi kazan pahakkin chido sasamun chansi asin vidhan chiyon kine sambam yui uttabun illu hevan unnam savaburo Sunset, manse, yom, and pull the